festival. Og da spilte jeg inn en plate også, men det var i fjor, det kom ut nå. Og ellers så er det hyggelig å se guttene igjen da. Det er så lenge siden. Nei, vi skal fortsette med en låt som heter Ain't Never As Business. Enjoy. One day we get ham and bacon, and the very next minute ain't nothing shaking. Ain't nobody's business what I do. What I do.